Vi slår opp på side 90 i kompendiet. Side 90. Fire situasjoner. Ok, men da starter vi timen. Vi kan ikke ha summing i timen når vi har begynt forelesninga. Da vil jeg ha oppmerksomhet. Hvis vi ser på side 90 i kompendiet, så ser vi det at det vi snakket om sist gang var fire forskjellige situasjoner vi kan være i når vi gjør kombinatorikk. Og de fire situasjonene kan vi finne ut ved å spørre oss selv to spørsmål, nemlig om vi har med eller uten tilbakelegging tilbake i urna, eller, og det er det ene spørsmålet, og det andre spørsmålet er om rekkefølgen betyr noe eller ikke. Så da har vi to forskjellige valg, to ganger, og to ganger to er fire. Det betyr at vi har fire situasjoner. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet fra i går. Hvilken overordnet forutsetning må være til stede for at det skal gjelde å bruke urnemodellen? Hva må være oppfylt i urnemodellen, eller hva må være oppfylt for at vi har en tellesituasjon, og vi kan modellere situasjonen ved hjelp av en urne, sånn som dette. Hva må være oppfylt? Uniform sannsynlighet, ja. Så hvis vi skriver det her, forutsetter uniform sannsynlighet. Og hva betyr uniform? Samme, det er riktig. Det vi skal gjøre nå i dag er noe som ikke står i kompendiet. Og da foreslår jeg at vi gjør følgende ting. Altså vi skal skrive opp en sånn tabell som dette er en gang til. Så vi er nødt til å finne et sted å gjøre det. Og det vi skal gjøre når vi skal lage en sånn tabell til, vi skal skrive inn de riktige formlene i riktig rute. Så jeg foreslår at vi går på side 96 i kompendiet. Der har vi litt plass nederst på side 96. Så slå opp på side 96. Skal vi se om vi kanskje kan skrive det her. Side 96, og så tegner vi de fire situasjonene en gang til, og den tabellen. Skal vi se om vi greier det da, på tavla. Det kan dere også gjøre på side 96. Og så blir det sånn. Og da var det med tilbake her. Og her var det uten tilbake. Og det som stod her var ordnet. Og her var det ikke ordnet. Og da kaller vi det her situasjon 1, situasjon 2, situasjon 3. Og situasjon 4. Med og uten tilbake. Ordnet eller ikke ordnet. Skal vi tegne noen formler inne her, så vi trenger ikke så veldig stor tabell, men litt plass trenger vi. Med og uten tilbakelegging, ordnet og ikke ordnet. 1, 2, 3, 4. Nå har jeg byttet om 3 og 4, tror jeg. I forhold til, så det, jeg skal følge det vi gjorde tidligere, så var det 4 her, beklager det. Og 3 her, for da er vi konsistent med tabellen på side 90. Beklager. En, to, tre, fire. Så skal jeg slå opp for dere. Dere kan bare være på den siden. Og så skal vi sammen se litt på det vi kom frem til.
Når vi hadde situasjon 1, så det vi også kan skrive om da, det kan vi også skrive, det får vi plass til, tror vi, at store N, det noen som husker hva det var for noe? 3,2, det var bare et spesielt eksempel. Men det noen som husker på hva N var generelt, hva det var for noe, N? Hvis vi har en urne, så hadde vi to størrelser som vi introduserte. Det var store N, og så lille S. Er dere som hadde en huskeregel for S? S for? Selected, ja. Det var i hvert fall min huskeregel. Jeg ikke sikker på om det det faktisk står for, men det en god huskeregel. For det at av dem, og hva store N? Totalt antall valgmuligheter, satt på en annen måte, totalt antall kuler nede i urna. Så det her totalt antall valg, jeg skriver bare sånn, valgmuligheter. Og det her antall valgte objekter. Eller antall valg, om du vil. Så det vi har klart for oss hva N og S betyr, det betyr at her har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her er N lik 7. Dette trenger dere ikke skrive. Og la oss si at vi gjør to valg. To trekninger. Så det det betyr. N er hele businessen. S er antall valg vi gjør, eller antall trekninger. Situasjon 1, det når vi gjør med tilbakelegging, og vi har ordnet, det betyr at rekkefølgen betyr noe. Hva formelen da? Er noen som husker det? Og det eneste N og S vi trenger, for uansett om vi gjør det på den ene eller andre måten, så det kun disse to parametrene vi trenger. Vi trenger ikke noe mer. Har vi N og har vi S, da kan vi regne ut alle kombinasjonene vi vil, uansett situasjon. Så, nå er vi i situasjonen igjen, med tilbake, ordnet, hva antall kombinasjoner da? Hva formelen? N opphøyd i S, ja. Det er riktig. Så her har vi N opphøyd i S. Og det er riktig som du sier, 3,2 millioner i et eksempel. Det er helt riktig, så da ble det veldig mye. Og det var det hvis vi hadde, ja, la oss ta, jeg tror vi hadde 20, og så gjorde vi 5 valg, var det ikke det? Et eksempel. Da får vi ekstremt mye på den situasjonen her. 3,2 mil. Men det skrev vi inn i tabellen på siden 90, så det trenger vi ikke gjøre her. Her skal det bare være formler. Neste. Situasjon 2. Da har vi uten tilbakelegging. Skal vi se om jeg greier å få ta på, ja, sånn cirka i hvert fall. Da er situasjon 2. Nå skal vi ha bare antall kombinasjoner. Er lik. N fakultet på N minus S fakultet. Situasjon 2, antall kombinasjoner, N fakultet delt på N minus S fakultet. Utropstegn er fakultet. Tre fakultet er 1 ganger 2 ganger 3. 5 fakultet er 1 ganger 2 ganger 3 ganger 4 ganger 5. Neste, situasjon 3, da er vi fortsatt uten tilbakelegging, men her betyr ikke rekkefølgen noe. Og når ikke rekkefølgen betyr noe, da får vi mye mindre
antall valg. Og skal vi se formelen på det der. Der var den, situasjon 3. Jeg kommer ikke se dette. Der den. Antall kombinasjoner, skal vi se om vi greier å skrive den ned her. Antall kombinasjoner. N over S. Antall kombinasjoner. N over S. N over S på situasjon 3. Situasjon 4 er i dette kurset. Det finnes formel for det her. Men i dette kurset så har vi ingen formel. Men det eksisterer en formel altså. Men det er ikke et tema for oss, det er ikke et pensum for oss. Legg merke til en ting. Vi har to parametre som beskriver situasjonen, N og S. Alle fire, eller alle tre da, situasjonene beskrives bare av de to parametrene, men på forskjellige måter. Her er det bare NS som inngår. Her er det bare N og S som inngår. Og her er det bare N og S som inngår. Men alle tre situasjonene har forskjellige formler, for det er jo forskjellige situasjoner, og dermed også forskjellige formler. Og husk den veien det gikk, hvis du tar det eksempelet som du nevner, helt rett, så var det 3,2 millioner hvis vi hadde en sånn situasjon som denne, bare som et eksempel. Hvis vi har 20 kuler og skal ta 5 trekk, antall mulige kombinasjoner da er 3,2, 1,8 etter denne, 15 000. Ser du hvor fort det går nedover? Veldig mange, ja, cirka halvparten, veldig få kombinasjoner. Altså det går fort nedover. La oss gi et par kommentarer på den situasjonen 3, for det er faktisk den som brukes oftest. Det kan vi skrive hvis du vil, som en liten kommentar. Brukes. Oftest. Av oss. La oss se litt på den der binomialkoeffisienten. For det kan vi også kanskje ta og skrive på her. Det tror jeg kan være verdt. Den der N over S er binomialkoeffisient. Binomialkoeff. Så det den karen der, N over S. Og hvis du vil, så kan du skrive N over S, det er sånn det uttales, N over S. Og i tilfellet her så blir det 20 over 5. N over S. Binomialkoeffisienten, side 95. La oss se litt nærmere på den, for den er litt komplisert. Binomialkoeffisienten.
Binomialkoeffisienten det altså n over s som gir antall kombinasjoner for situasjon 3. Og som sagt, den brukes veldig ofte. Og for at vi skal slippe å skrive alt dette greia her hver gang. For vi skal slippe å skrive alt dette der. For det jo dette her som binomialkoeffisienten egentlig helt dette uttrykket der. Det såpass komplisert at å si at det her brukes ofte, så har vi innført et eget symbol. Så den der parentesgreia her, n over s, det bare et eget symbol, kort navn, for hele dette greia. Slik at vi slipper å skrive n-fakultet, n-s-fakultet, s-fakultet, og så videre hver gang, så har vi bare innført et eget symbol. N over s, og kaller det binomialkoeffisienten. På kalkisen så det NCR, det skal vi snart komme tilbake til, men la oss se litt på egenskaper først. Du kan spørre spørsmålet, må vi skrive dette greia her da, når vi gjør oppgave? Da vil jeg si, de 6-7 første gangene du gjør en binomialkoeffisientoppgave, så skriv dette her nå, bare for din egen del. Når du har gjort det en 5-6 ganger så du får det inn i blodet, da kan du bare droppe og skrive dette her. Så hvis vi ser på øving 2, oppgave 2, så hadde vi en oppgave der, som vi skal se på timen etterpå. Og der skrev i følgende i løsningsforslaget. Nå avslører jeg meg litt, men det får bare våge seg. Og da kan du egentlig velge om du vil skrive dette greia her. Så om du vil skrive dette greia her nå, det kan du kanskje gjøre siden det første oppgaven dere har gjort med binomialkoeffisient, men dere trenger det egentlig ikke. Det eneste jeg vil at dere skal skrive, det antall mulige kombinasjoner, det greit. Og så vil jeg at dere skal skrive formelen NF, N over S. Selv om vi har konkrete tall, i dette tilfellet så var det 75-10 tror jeg da, så skriv bare den formelen, så tallet, og så kan du droppe det greia her, og så gå på rett på sak. Skriv ned tallet. Nå det vel sånn at en kalkis vil gi det på denne formen her. Det kan godt hende at den gjør. Og er noen som vet hva denne formen der betyr, 8,29 ganger 10 opphøyd i 11 oppi der, er noen som vet hva det betyr. For vi husker jo det at når vi hadde 25, da fikk vi 3,2 millioner, stemmer ikke det? 25, så har vi 3,2 millioner, altså et ganske stort tall. Men hvis vi har enda mer, altså hvis vi har 75,10, da ser vi at vi har enda større urne og tar enda flere valg eller trekninger. Jo, da blir det enda mer enn 3,2 millioner, og dette her faktisk 828 milliarder. Så det betyr, altså hvis vi har en stor bolle da, en stor urne med 75 kuler nedi, det jo ikke all verden da, altså det mye kuler, men det ikke all verden med 75, og vi skal gjøre 10 trekninger, 8,8 milliarder mulige kombinasjoner. Altså mer enn statsbudsjettet. Det formidabelt hva det vekser, altså. Så hvis du bare øker urna litt, så går det rett opp. Enormt mange kombinasjoner. Ok, så da tilbake til, og det her betyr da 8,29 ganger 10 i 11. Du ser at det her egentlig det eksakte tallet. 828 milliarder. Men det vi kan gjøre, det å sette kommaet der, mellom 8-tallet og 2-tallet. Og så tar vi med kanskje to desimaler, 8,28 da, men så ble det 9 der, så da runder vi av til 8,29. Og så må vi telle antall plasser vi har da derifra,
og ut. Og det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Så den der 8,29 ganger 10, 11, og da ser vi at det tilnærmet lik. Det altså 8,29 og så 11 plasser bakover. Altså et kjempetall. Dette her er eksakt, og det gidder vi som regel ikke skrive, men grunnen til at de vil at vi skal skrive det en gang eksakt, er at da ser dere at det er et stort tall, bokstavelig talt. Men når vi virkelig skal regne på ting, så bruker vi som regel å tilnærme. For det er så store tall gidder vi ikke å skrive, vi har ikke plass på arket omtrent, og da skriver vi 8,29 ganger 10 i 11. Er dere som husker det fra matta? Jeg håper det, men som sagt, dere må ikke ha matematikk for å ta det faget her, derfor så sier jeg det nå. Og dere som har hørt det før, at dere får høre det en ekstra gang, det kan dere kanskje leve med. Så la oss se på egenskapene binomialkoeffisienten. 5 fakultet, det er bare en kort notasjon å skrive 1 ganger 2 ganger 3 ganger 4 ganger 5 på. Så har jeg lyst til at dere skal ta opp kalkisen, alle sammen. Og for kalkisen, der står det NCR, det er det som er kalkisen sin måte, notasjon for å skrive binomialkoeffisienten på. Så det som er litt dumt da, kalkisene og statistikerne og matematikerne bruker ikke samme notasjon, så det må vi bare huske på. At kalkisen gjør det på en måte, og matematikerne og statistikerne på en annen. Så hvis dere ikke får til dette her, så skal jeg hjelpe dere i øvingstimen etterpå, men la oss se på det her. Sett inn 75C1 og regne ut det. Så regne ut 75C i stedet for 10, så sett inn 0, mener jeg. Sett inn 0, og så regner du ut det der, og så sier du til meg hva du får. 1, ja. Det er rett. Er det rimelig? Hvis du har 75 kuler nede i hjørnet, og hvor mange valg skal du gjøre? Du skal gjøre 0 valg. Ja, da er binomialkoeffisienten per definisjon 1. Da sier vi at det er bare en måte å gjøre 0 valg på. Så det betyr at hvis det står 0 der, så whatever står her, uansett hva som står her nå, 75 eller hva som helst, så lenge den der er, vi tar 0 valg, så hjelper det ikke hvor stor eller lite av urna er. Derfor så er det her lik 1. Og det er en av egenskapene til binomialkoeffisienten. Altså det er 0 der, da blir det 1. Neste. La oss ta 75C1. Og så setter dere det inn i kalkisten på NCR. Og så regner dere ut 75C1, og så sier dere hva dere får. 75, ja. Altså, hvis du har en urne med 75 kuler, og du skal gjøre ett valg, hvor mange mulige kombinasjoner har dere da? 75. Med andre ord, hvis du gjør bare ett valg, altså det her betyr jo at S er lik 1. Right? Det her er jo S, og de kaller det R her da, så det er litt irriterende, kjenner jeg, men vi må bare leve med det. Jeg synes det er bedre å kalle den for S da, for selected, sånn som økonomene gjør, logistikerne gjør, og statistikerne og matematikerne gjør, men ok, nå husker vi det. Så hvis du gjør bare ett valg, og du har 75 kuler, og selvfølgelig blir det 75 mulige måter å trekke det på. Eller 75 mulige utfall. Når du skal gjøre ett trekk, så er det 75 mulige utfall. Det kan bli kule nummer 17, det kan bli kule nummer 3, det kan bli kule nummer 69. Så hvis du gjør ett valg, så er det 75 forskjellige utfall. Neste. N del på N. La
La oss ta da 75C75, så regner dere ut det på kalkis. Det stemmer. Og det ser vi litt hvis vi ser på det her, for at n minus n, det er jo null, men null fakultet er per definisjon 1. Slik at noen kanskje sier at ja, vi deler jo på null her, og det er jo ikke lov. Nei, det er fordi at null fakultet er per definisjon 1. Så der var vi, ja, jeg vil ikke si heldige, fordi at vi har jo kontroll på det der. Men det er det som gjør at vi ikke deler på null. Ok. Så hvis vi går da på neste side, på side 96, så har vi da skrevet den oversikten som vi har, nederst på side 96, men der er det en viktig sammenheng. Og da vil jeg skrive det her. 3-3. Kombinatoriske sannsynligheter. Side 96. Hva er sammenhengen mellom telling og sannsynlighet? Altså den overgangen der, det tenker vi kanskje ikke på, men jeg har lyst til at vi skal ha et bevisst forhold til det. Det er en ting at vi teller. La oss si at vi har bare 7 kuler sånn som her, da har vi kontroll på hele situasjonen og kan telle. Det har vi for så vidt når vi har 75, men da blir det litt mer jobb. Men dette her er egentlig bare en tellesituasjon. Vi kan telle hvor mange kuler vi har. Vi teller hvor mange trekk vi har. For eksempel 5 trekk, 75 kuler. Så det er en tellesituasjon. Så vi har kontroll på hvor mange kombinasjoner vi har for den ene eller den andre situasjonen. Men hvordan kommer vi derifra? Fra telling og over til sannsynlighet? Hva er sammenhengen mellom telling og sannsynlighet? Er det noen som kan svare på det? Forklare det på en enkel måte. La meg prøve å illustrere det. Svaret på det spørsmålet her. Sammenhengen mellom telling og sannsynlighet. Og nå skal jeg ta et eksempel med en urne der vi har kontroll på hele situasjonen, der vi bare har fire kuler. Og la oss se, vi har to typer kuler. Vi har hvite kuler. Der er hvite, og der er hvite. Og så to svarte. Og så kaller vi bare en begivenhet for A lik hvit. Det kaller vi bare en begivenhet. Og så skal vi regne det ut. P av A. For da, nå er det bare fire kuler, og da har vi kontroll på ting. Så hvis de tar hånda mi nedi her, og så blander jeg godt, sånn som de gjør på Viking Lotto, og så tar jeg hånda nedi, og velger en tilfeldig kule. Hva er sannsynligheten for at begivenheten A inntreff? Hva er begivenheten? Hva er sannsynligheten for at jeg velger en hvit kule? Når jeg tar bare ett trekk og plukker opp en kule fra hatten. 50%, ja. Det er helt rett. Men jeg vil ha sagt det sånn, at dere enige at det er 2/4? Som selvfølgelig er 1/2. Ja, hvorfor skriver jeg det på 2/4 da? Hvorfor skriver jeg ikke bare 0,5?
For vi kan skrive det her på formen. Hvor mange muligheter har i totalt? 4. Så hvis vi kaller antall muligheter, det er noe antall M for muligheter, da. Jeg bruker kortnotasjon her. Det er 4. Fordi, som sagt, at den og den er sånn. Så det er antall muligheter totalt. Og hvor mange gunstige muligheter har jeg for å trekke det jeg faktisk ønsker, nemlig kvitt? Hvor mange muligheter har jeg for å trekke kvitt? 2. Antall gunstige, det er 2. Men 4 er jo bare en telling. For vi teller at vi har bare 4 kuler. Og det der er jo bare antall muligheter. Så vi teller bare antall hvite kuler. Dette er sammenhengen mellom telling og sannsynlighet. Antall gunstige og antall mulige. Hva forutsetter den formelen der? Gjelder den alltid, eller forutsetter den noe? Den formen her. For at vi hele tatt skal ha en urnemodell med telling, hva slags antakelse ligger i bunn? Ingen koblinger, det er det ene. Det er bra. Enig, den kan vi skrive faktisk. Ingen kopling. Kopling. Mellom valg. Det betyr at det ikke kan tråde mellom kulene om du vil. Det er et bra poeng. Det er den ene forutsetningen. 2. Og litt sportslig sagt, skal jeg til å si. Eller usportslig sagt. Hvis det er kampfiksing, forget it. Altså hvis det er koblinger mellom her, forget it. Da kan vi bare glemme hele teorien vår. Men sånn er det verken på, det er ikke noen kobling av tråd mellom her, verken på vikinglotto, eller når de trekker enda med køpp. Da er det rene kula. Så det er det som er mest vanlig. Det er den ene forutsetningen. Ingen kobling, ingen kampfiksing. Hva er det andre forutsetningen for at denne formelen skal gjelde? Det er samme forutsetninger som vi hadde for at vi i hele tatt skal ha en urnesituasjon. Totalt sannsynlighet, ja, det må vi ha, og den var normert, det er riktig. Det er også riktig, men det var ikke det jeg tenkte på først og fremst. Samme sannsynlighet. Ja, hele sannsynligheten må summeres like en. Men det må det være alltid uansett. Det må alltid gjelde. Det er helt riktig, det er også sånn som både det er riktig og det er riktig, men det var ikke det jeg tenkte på her, for det at en sannsynlighet skal summeres etter 1, sånn som du sier, det må gjelde alltid, uansett om vi har urnesituasjon eller ikke. Men hvilken forutsetning var det vi må ha oppfylt for at urnesituasjonen i hele tatt skal være en god modellering av virkeligheten? Uniform. Sannsynlighet.
likhet. Bra. Uniform sannsynlighet. Dette her, det syns jeg ble så mye teori at jeg har lyst til å gå over på et eksempel på side 97 i kompendiet. Så hvis vi slår opp på side 97, så ser vi på det sammen. Og det dreier seg om helsesituasjon. Skal vi se litt på det sammen. Og her skal vi bruke akkurat den teorien vi nå har gjort, med antall gunstige på antall mulige. For her er en tellesituasjon. Og en tellesituasjon vil vi alltid ha når vi sier at hvis vi skal velge blant tilfeldige, og gjøre tilfeldig utvalg, altså gjøre tilfeldig trekning. Og der den ene utfallet har samme sannsynlighet som den andre, altså uniform sannsynlighetsfordeling, da gjelder det her. Så la oss se på det. Side 97. La oss se på situasjonen med 9 pasienter, hvorav det er 4 menn og 5 kvinner. Legg merke til at det er 2 kategorier her, menn og kvinner, og det er et ganske stort poeng. Det er et ganske stort poeng, og det skal vi også komme tilbake til. Jeg tror faktisk det, vi har det i øving 2. Dersom vi trekker 3 tilfellige pasienter, hva er sannsynligheten for å trekke 3 menn? Hva er sannsynligheten for å trekke 3 kvinner? Hva er sannsynligheten for å ha 2K1M og 1K2M? Det er spørsmålet. Så la oss se på det eksempelet. Eksempel side 97. Og her har de gjort det litt vanskelig for oss, eller for dere, fordi at jeg har ikke skrevet ned hva symbolene er, jeg har bare skrevet tekst. Men jeg har foreslått en notasjon, å kalle M for mann og K for kvinne, og det kan være hensiktsmessig. Og da bruker jeg sånn kortnotasjon, slik at vi slipper å skrive så mye. Så M og K, det er åpenbare forkortelser. Så la oss se på det. Aller først. Er det noen som forklarer til meg, hvorfor er dette her situasjon 3? Jo, det kan vi si her nå, er det at om vi trekker en person, en pasient, så skal ikke vi legge den pasienten tilbake igjen. Så det er uten tilbake. Det burde kanskje stått i oppgaven litt mer eksplisitt, men det er i hvert fall tilfellet her. Det er det ene. Det var det ene spørsmålet vi må besvare. Det andre spørsmålet vi må besvare er, bestyr rekkefølgen noe? Så hvis vi for eksempel skal trekke 3 menn, da, for eksempel, som var et eksempel, så spør de bare etter sannsynligheten for å trekke 3 menn. Det spør ikke om det er mann 3, mann 1, mann 2. Altså, det spør ikke om rekkefølgen. Derfor så spiller ikke rekkefølgen noen rolle. Og det er den første avklaringen vi må gjøre, før vi helt tatt starter med sånne telleoppgaver, avklare situasjonen, bokstavlig talt. Og her kan vi se på det, og si det at, ok, det er uten tilbake. Og det er rekkefølge betyr ikke noe. Der. Det betyr situasjon 3. Allerede nå så har vi fått en del poeng, for dette er en viktig erkjennelse. Å finne ut hva slags situasjon vi er i. Så la oss ta den første først.
Finn sannsynlighet 3M. Og sier vi skal trekke tilfeldig. Vi kan også si det her, så en liten kommentar her nå nede. Skal trekke tilfeldig. Skal trekke tilfeldig pasient. Uniform sannsynlighetsfordeling. Skal vi se da. Det er litt vanskelig å se. Men da må jeg lese det høyt. Siden vi skal trekke en tilfeldig pasient, så betyr det uniform sannsynlighetsfordeling. Altså det er samme sannsynlighet for å trekke den ene eller andre pasienten. Man sier det er samme sannsynlighet for å trekke den ene eller andre pasienten. Det betyr jo egentlig at vi har 9 kuler, var det det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Da er det, da er det en urnesituasjon. Så, la oss se på det her. P av 3M. Det vet vi jo er antall gunstige og antall mulige. For det lærte vi jo sammenhengen mellom telling og sannsynlighet er bare gunstige på mulige. Men her skal vi gjøre ett steg som ikke kommer frem veldig tydelig, synes jeg. Det kommer frem i kompendiet, men jeg vil skrive ett steg. Den neste ligningen jeg skriver nå står ikke i kompendiet, men den synes jeg er pedagogisk bra å skrive. Vi sa at det var to kategorier, mann og kvinne. Det betyr at det er et visst antall gunstige måter å trekke menn på, og et visst antall gunstige måter å trekke kvinner på. De to kategoriene. Mens denne antall mulige, det er mulige uansett hvor mange kategorier vi har. Og dette her er en erkjennelse, slik jeg ser det, som tok litt tid før jeg forstod, og som jeg synes er et poeng, er at siden vi har to kategorier, to kategorier, altså mann og kvinne, så betyr det at vi må splitte opp den der gunstige tellingen i to. For da må vi fylle hvor mange gunstige menn-tellinger har vi, og hvor mange gunstige kvinnetellinger har vi. Ok, la oss gå tilbake igjen da. Så hvis vi hadde antall mulige, vi må skrive opp N, og vi må skrive opp S. Det er vi nødt til å gjøre. Hva er N her? Jeg vil ha et tall. Hva er N? 9, ja. Fordi at det er 9 totalt. Det er det totale innholdet i urna. S, hva er det for noe det står for? S for? Valgte, ja, eller selected, om du vil. Og hvor mange er det vi skal velge? 3, ja. Vi skal gjøre 3 valg. Vi skal ta ut 3 kuler fra urna. Det er den totale situasjonen. Men nå spør jeg, selected kvinner, altså hvor mange kvinner har jeg her? For jeg tror det var det ikke 5 kvinner og 4 menn. Stemmer det? Skal vi se om jeg må sjekke. Stemmer det? Ja. Det betyr at når vi skal gjøre den gunstige valget, hvor mange gunstige kvinner har vi, skal til å si, eller mange muligheter har vi for å trekke en kvinne? Av totalt 9. Så hvor mange muligheter har vi? 5, ja. Og S. Skal vi se om jeg tenker meg om.
Nei, men vent, jeg gjorde en liten feil. Det jeg vil kalle det her for NM. Dette betyr det totalt antall menn som nede i kula. Nede i hjørnet. Bra. Nå roter jeg det skikkelig til her, altså. Nå trenger pause, kjedelig. Så vi har totalt 5 kvinner der, og totalt 4 menn. Det er det totale. Og hvis vi skal ha... Og hvis vi skal ha av 3 valg da, totalt, så skal alle 3 være menn. Da skal jeg at S-valg skal være 3. Og S-mann skal være 3, og S-kvinne skal være lik 0. Altså vi skal, hvis vi skal ha 3 menn av 3 trekk, så er alle 3 valga skal det være mann, og ingen av valga våre skal være kvinne. Eller ingen av trekka våre. Så av mine 3 trekk, som vi skal gjøre her, så skal jeg ta alle 3 være mann. Og det betyr selvfølgelig da ingen kvinne. Det er situasjonen dersom jeg skal få 3 M. Så det betyr at jeg må ha N mann, S mann, gange N kvinne, S kvinne, delt på NS totalt. Og la oss starte med denne kjelleren, for den er enklest. Den er alltid enkel. Mulig, den er alltid enkel. Den er nemlig... Hva er den nede i kjelleren der? Nå skal jeg på jakt etter tall. 9 over 3. Ok, så skal det være her. Etter andre lurer i. Etter andre sånn, etter andre sånn. Hva skal stå her? 4 over 3, ja. Fordi at vi har 4 menn totalt, og vi vil at alle 3 valga skal være menn. Av våre 3 valg så vil vi at alle 3 skal være menn. Og hva blir da kvinna? 5 over 0. Da kan dere få lov å ta opp kalkisen. Og så regner vi ut binomialkoeffisienten. Hva blir 4-3? La oss ta den først. 4-3. Så det er 4 NCR3. Da kan vi gjøre sammen i øvingstimen etterpå. For dem av dere som ikke vet hvordan det gjøres. 4-3. Er dere som får et tall, et svar? 4. Ja. 5-0. Er det noen som tar det på kalkisen, eller noen som tar det i hodet? 1, ja. 9-3. Det skal dere få lov til å bruke kalkis på hvis dere vil. 84. Ja. 4 delt på 84. Det er lik 0,048. Altså under 5%. Under 5%. Så hvis du har 9 pasienter her, hvorav 5 er kvinner og 4 menn, og du skal ta 3 trekk, og alle 3 trekker er menn, under 5%. Da tar vi oss en pause.